I skjærgården nord for Haugesund bor komponisten Fartein Valen. Han er født i 1887 i Stavanger. Som gutt bodde han på Madagaskar, hvor hans far var misjonær. Han begynte å studere filologi, men ga opp dette for å bli komponist. I årene 1909 til 1913 studerte han i Berlin og senere i Paris. Her hjemme i Norge har han bodd dels i Oslo, dels på sin slektsgård Valen i Valevåg. Fartein Valen er en stor naturelsker. Særlig liker han å arbeide i haven, hvor han har spesialisert seg på roser. Naturen har inspirert Fartein Valen til mange verdifulle komposisjoner. Han har også en dypt religiøs natur, og kan med like stor rett som de gamle tonemestere sette in nomine Dei, i Guds navn, over hver av sine komposisjoner. Fartein Valens første komposisjon ble trykt i 1907. Det var Legende. Siden har han skrevet mange verker for orkester, blant annet fire symfonier. Verker for piano, orgel og sang. Hans fiolinkonsert, som nå er filmet, ble ferdig i 1940. Når man lytter til Fartein Valens musikk, er det viktigste at man er åpen for musikken. At man tar den som en naturopplevelse, lar den virke omtrent som når man opplever et landskap. Moderne musikk er jo ofte vanskelig å forstå når man hører den første gang. Fartein Valens komposisjoner danner ingen unntagelse. Man finner ikke vanlige harmonier, og det kan virke som om melodiene eller temaene har lett for å flyte sammen. I fiolinkonserten som vi nå skal høre, er det tre melodier og variasjoner av disse som går igjennom hele verket. Ja, man kan nesten si at komponisten har vevet en musikalsk linjevev av disse melodiene. Den første melodien finner vi til å begynne med i solofiolinen. Den gjentas to oktaver høyere, utvikles og ender i noen dobbeltgrep. Den neste melodien finner vi høyt oppe i fløyten, og umiddelbart etter spiller førstefiolinene den tredje, som har en litt staccato-karakter. Disse tre melodiene kommer så igjen på forskjellig måte i de ulike instrumenter og instrumentgrupper. Det hele munner ut i en høytidelig gammel reformasjonskoral.